Det en ting du må vite om meg og Andreas, så det at vi foodies. Det en ting du trenger å vite om Canggu, så det at de har en restaurant- og kaféscene i verdensklasse. Så hva skjer når du tar 2 foodies og slipper dem av i Canggu? Du får det vår gode venn Max kaller for en #spisetur. Så, without further ado, her restaurantene og den beste maten vi har spist mens vi har vært her i Canggu. Første restaurant på lista, og for så vidt den første restauranten vi dro til når vi ankom Canggu, den heter Marouche, og den ble veldig, veldig fort en av våre absolutt favorittrestauranter. Dette en libanesisk restaurant som serverer autentisk arabisk mat, og det ble vår go-to-spot for frokost. Det vi pleide å bestille på frokost, det var hummus msabaha, som kommer med 2 pitabrød og masse ferske grønnsaker, og 2 grillet kyllingbryst. Det var frokosten vår hver eneste dag, sammen med en kanne med te, eller en kokosnøtt på deling. I tillegg så testet vi ut middagsmenyene, og det jeg digget med denne restauranten var at de hadde autentiske arabiske retter som du egentlig kun får hjemmelagd. Men her fikk du det på restaurant, og det har jeg aldri opplevd før, så jeg ble ganske imponert både av utvalget på matmenyen, men også hvor autentisk og ekte det smakte. Dette da Blue. Denne kaféen får en honorable mention, for det her var en av de nærmeste kaféene vi hadde ved siden av oss, og som vi brukte ganske mye. De hadde et coworking space som stort sett var ledig, og så hadde de din typiske Bali lunsj-kafé-mat. Wow, teknologi. De hadde avocado toast, en såkalt Big Brekkie, så det var en fin måte å få inn den opplevelsen på, selv om det ikke var noe sånn høydere. Neste en hjemmeskjær restaurant. Dette Copenhagen. Dette var en av de mest berømte kaféene, eller frokoststedene i Canggu. Konseptet at du setter sammen din egen frokost, så du velger 3 eller 5 items fra menyen som utgjør frokosten din. Første gang vi dro dit, så bestilte vi kun det de hadde av dessert, og oh my god, om ikke det var en mettende opplevelse, så vet jeg ikke. Det var en hindebærsnitte, en gulrotkake med tørka frukt, og en veldig, veldig god kremost, og typ de beste vaflene vi har hatt. ASMR. Etter at vi var der og spiste alt de hadde av dessert, så måtte vi selvsagt tilbake og smake på maten deres, og det var jo like godt det også. Det var jo helt fantastisk god mat, men særlig en ting som skilte seg ut var kanelbollen. Den var out of this world. Bare se på det underlaget. Se på så karamellisert den er. Neste på lista Barboa. Dette en frokost/lunsjspot. De hadde faktisk den absolutt beste maten jeg har spist i hele mitt liv. French toasten og BLT-sandwichen. Jeg kommer til å drømme om den sandwichen for resten av livet mitt, tror jeg. Det var så sinnssykt godt. Og så var de så sykt hyggelige der. Personalet lærte navnet våres veldig, veldig fort. Og de visste med en gang de så Andreas komme, så var det nesten en flat white på bordet, uten at vi trengte å spørre om det. Det var utrolig hyggelig, og det gjorde at vi følte oss så sykt velkomne. Og det en sånn common... What? Det noe alle disse restaurantene hadde til felles. Det var at de var så imøtekommende. Verdens verste influensere i regen. Måltid over. Jeg får nesten bare stole på at det var godt.
Nydelig. 10 av 10. Jeg synes for så vidt ikke vi er så ille influencer. Nei, men vi glemte den viktigste delen. Er vi det? Den neste gullfunnet på lista, det er Korean barbecue restaurant. Den het vel Seoul Soul Project. De hadde den beste friterte kyllingen jeg har spist i hele mitt liv. Og så god koreansk barbecue, oh my god. Og så var det selvfølgelig litt italiensk. Vi måtte få inn litt sånne europeiske vibes på denne turen nå. Vi kunne ikke bare ha nye exciting matretter, så vi bestilte en dagens pasta, som var for så vidt veldig god, men den som tok kaka, det var bokstavelig talt den halve kyllingen som Andreas fikk til middag. Det var helt rått. Han trodde han skulle få et kyllinglår, og fikk bokstavelig talt halve kyllingen. Og så er det selvsagt den tiramisuen. Det er den beste tiramisuen vi har spist i hele vårt liv, og vi måtte dra tilbake for å spise kun tiramisuen igjen. Sist, men ikke minst, har vi Little Frenchy, en fransk restaurant. Og det var altså så god mat. De steaksa og friesa er faktisk noe av det beste vi har hatt ever. Og så fikk vi is til dessert på kjøpet. And there you have it. Dette var en av de beste matopplevelsene vi har hatt på lenge. Så hvis du noen gang befinner deg i Canggu, eller skal til Bali, og kunne tenkt deg å teste ut noen av disse restaurantene, så anbefales de ekstremt sterkt. Nå skal vi gå tilbake til hverdagen. Skal vi ikke gå tilbake til å #jobbetur og ikke så mye #spisetur. Men kjenner du oss rett, så vet du at vi kommer til å finne god mat uansett. Så stay tuned. Kanskje det kommer en ny variant av denne typen video for Ahmed også. You'll have to wait and see. Like and subscribe.